Hei, jeg er Kurt Bekkevold fra Skytterlinken. Jeg skal nå vise dere hvordan dere enkelt og uten verktøy kan demontere sluttstykket og bytte tennstempel, inspisere eller bare rett og slett rengjøre. Da er sluttstykket demontert fra våpenet. Det er spent. Det første vi må gjøre det er å spenne det ned. Det gjør vi med å vri over den veien. Nå er det avspent. Men den skal vris enda lenger over, og da må tennåla over den kanten vi ser her. Det gjør vi ved hjelp av en skarp kant som løfter tennålet tilbake mens vi vrir videre rundt på sluttstykket. For eksempel kan vi bruke en bordkant, eller sånn som jeg nå, bruker da kanten på skruestikken til å dra tilbake tennålet mens jeg vrir. Og da ser vi her at den er over kanten, og vi fortsetter bare å skru til den er løs. Da har vi den bakre delen her, tennåla der, og vi kan se her inn i sluttstykket. Vi gjør rent med en fille og kammerpussestokken, det går fint. Tennåla ser jo bra ut, kan gjøres litt mer ren, smøres på med noe smørefett. Og nå skal jeg vise hvordan vi setter det på plass igjen. Da er det inn med tennåla først. Det bakre stykket utenpå tennålet. Så skruer vi rundt til den går inn sånn. Så presser vi sammen til at tennålet går inn i det hakket. Da har vi åpnet opp sluttstykket. Vi har inspisert, vi har gjort rent, vi har byttet tennstempel. Vi har satt sluttstykket sammen. Det er nå ikke spent. Det kan vi gjøre ved å dra denne nåla over, sånn som jeg gjør nå. Der. Da ble den spent. Nå finnes det verktøy for å gjøre det her. Jeg synes egentlig det virker litt unødvendig, i hvert fall hvis man er voksen og har litt kraftig klippe. Sånn. Da har vi klart til skyting.